Akson handler først og fremst om å støtte opp under samhandling, både gjennom en felles kommunal journal, men også en helhetlig samhandlingsløsning. Og i dag er det sånn at kommunene har ofte flere elektroniske pasientjournaler. De snakker ikke sammen, og ofte har de veldig lokale tilpasninger. Så systemene er begrenset mer til én virksomhet og støtter ikke opp under pasientens koordinering på tvers av tjenestene. Og det foregår jo elektronisk samhandling i dag ved elektroniske meldinger som man både kan sende og motta, men dette skjer ikke i samtid. Altså, Akson består av to deler. Det ene er en felles kommunal journal, Aksonjournal, som betyr at alle de kommunale helse- og omsorgstjenestene, det vil si hjemmesykepleier, helsesykepleier, fastlege, sykehjem, arbeider og har tilgang til samme informasjon i en løsning, men med sin tilpassede brukerflate. Så det vil jo sikre en bedre intern samhandling. Det andre er jo en helhetlig samhandlingsløsning, og det vil fungere som et NAV som binder sammen de andre aktørene igjen rundt pasienten, for eksempel spesialisthelsetjeneste, NAV og så videre, og sikre at de også har tilgang til nødvendig informasjon, men også kan produsere nødvendig informasjon rundt pasienten. Jeg tror noe av det viktigste pasientene våre kan oppleve, det er at vi bygger opp under informasjonsbruddene som de opplever i dag. Et eksempel kan være en gammel dame som faller på gulvet hjemme, og alle aktørene som er involvert bare i det enkelte forløpet. Det kan være ambulanse, det kan være legevakt, akuttmottak, sengepost, korttidsavdeling, tildelingskontor, fastlege, bare for å nevne noen. Og det at pasienten kan oppleve å bli møtt med «jeg ser at», eller «jeg har lest», framfor «kan du fortelle meg» i alle disse overgangene, det tror jeg vil være en veldig merkbar og god forskjell for pasienten. Og så er det selvfølgelig et veldig viktig aspekt med det, og det er at vi ønsker å bedre pasientsikkerheten. Disse informasjonsbruddene er jo utfordrende for det i seg selv, men det å vite at alle aktørene rundt pasienten nå både konsumerer, men også produserer data fra én kilde, det er veldig viktig. Da har vi én sannhet for pasienten. Og så tenker jeg et annet viktig aspekt, det er jo at vi ønsker oss jo mer aktive pasienter, og det at vi nå kan tilrettelegge for mer medvirkning, både i egen behandling, i oppfølging, men også i det å kunne produsere informasjon til, som hører til behandlingen. Helse- og omsorgstjenestene vil møte en stor etterspørsel etter tjenester i perioden fremover, i årene fremover. Og som sykepleier så vil det pasientnære stå støtt og være til stede også om 5, 10 og 30 år. Og derfor så er det viktig at vi utfordrer oss da på å finne andre måter å effektivisere tjenestene på, uten at det skal gå utover helsepersonellet. Og da er jo det å effektivisere arbeidsverktøyene våre veldig viktig. Og det er jo her Akson er så sentralt. Men Akson har også andre fordeler. Vi vil få bedre data, som gjør at vi kan planlegge, koordinere tjenestene bedre. Vi vil kunne sette inn ressursene der vi trenger det. Vi vil ha bedre samhandling med alle aktørene rundt pasienten. Vi vil ha en mer effektiv arbeidsflate, hvor vi får rask tilgang til informasjonen vi trenger, men også mer strukturerte data som vi faktisk kan gjenbruke. Og vi vil ha tilpassede arbeidsflater, både opp mot funksjonalitet og behov, som vil fungere og understøtte arbeidsprosessene. Og så tenker jeg det er viktig å nevne at det har vært 44 referansekommuner med i arbeidet så langt, både helsepersonell, teknisk personell, ledere. Og i videre arbeid med Akson så er det også tett involvering med brukerne, både helsepersonell og innbyggerne, for å sikre at behovene skal bli ivaretatt. En av misforståelsene som har vært den siste tiden er at Akson er innrettet som ett gigantisk system med én leverandør. Det tror jeg er viktig å formidle, at Akson det skal baseres på en åpen plattformtilnærming. Det skal baseres på standarder. Og det skal bidra til bedre innovasjon og næringsutvikling. Vi har veldig ulikt utgangspunkt i kommunen i dag, og det utfordrer utviklingstakten vår. Og til nå så har en del av strategien også vært nettopp det å videreutvikle dagens systemer og bygge ting på standarder. Men vi trenger et felles digitalt løft i den kommunale helse- og omsorgssektoren. Det er ikke lenger tilstrekkelig at hver kommune som jobber mot samme mål, samme behov, sitter og flikker på sine egne systemer. Det er ikke bærekraftig. Målet med Akson er riktig informasjon til riktig tid til riktig helsepersonell for å sørge for bedre pasientsikkerhet og kvalitet i tjenestene.